Universet. En uendelighet av stjerner og planeter. Ingen vet hvor stort eller hvor gammelt det er. Jordkloden. En planet i verdensrommet der liv har eksistert i mer enn 3 milliarder år. Men til tross for dette finnes her fremdeles uutforskede områder. Som for eksempel dette området utenfor Oslo i vårt eget land. Her er ugjennomtrengelige skoger, bare brutt av elven Overfloden, hvis kilder ingen har funnet. Her har intet menneske satt sin fot, bortsett fra professor Kurt Drøvel, som i 1950 la ut på en ekspedisjon oppover elva. Her er en film som ble tatt av professor Drøvel før han la ut på ekspedisjon. Dette skulle også vise seg å bli de siste bildene man har av ham. Han forsvant nemlig sporløst, uten at man noen gang fikk vite hvordan og hva målet var med ekspedisjonen.